Hvordan stoppe? Hvordan stoppe? Hvordan stoppe? Nice. Ok. Er folk der oppe? Hva faen? Ok. Uten å bli noe skala, så skal jeg prøve å klare det her. Kom igjen. Oi da. Du døde ikke. Shit. Ok, våpen. Au, den fyr her, ja. In ass shot. Hæ? Det var en igjen, jo! Ok. Ok, en dør, en dør, en dør, og en dør, og... alarmen, den er jo her. Ok. Tror det var alle. Det tør det her, da. Ok, se. Alarmen funker ikke. Perfekt. Sorry, men alarmen funker ikke, din jævla kødd. Easy. Easy! No hits! Fuckings easy! Oh my god, so easy. Men jeg har den her, jeg. Nei, den her. Skal vi se. Den har jeg. Da tok jeg faen en haj! Fy faen, jeg tok en haj! Oh my god! Det må det bety at det... den har vært mye. Haj! Ok, jeg kan ikke... oh my god! Opp. En haj! Hva var det der? Nei, klotter, det skulle jeg ikke, faen. Nei, what the? Holy shit, hvordan klarte det? Å faen! Jeg sklir ned! Hold på dette ned. Er det en tiger? Det er det faen meg. Å fy faen! Å fy faen! Skal vi se om vi kan få denne hule danset til å danse. Dans. Ok. Da er det bare å kjøre på. Kjør på alt vi har.
Hopp. Åh, fy faen. Oi, dæven. Ku. Spring. Åh. Det funket ikke bra. Vent litt. Det går vel helt fint å kjøre gjennom jungelen her, ja. Jo da. Nydelig. Åh, dæven, da var det stein, ja. Ja. Går fortsatt så fint, da. Vi kjører ned veien. Litt lag. Ja, faen da. Vi tar det der igjen, og så denne gangen skal vi kjøpe etter veien. Perfekt etter veien. Vet du hva? Det skal vi ikke gjøre. For hvis du kjører etter veien, så plutselig møter vi på en fiend eller noe sånt. Som vi ikke har lyst til å prate med. Åh faen. Oi, fy faen. Nei, jeg gikk ikke etter planen. For en drittbril. Kom igjen, gi på alt du har. Nei vel, å fy faen. Ok. Etter svingene ødelagt, nå går det til helvete. Ok, kjør, de har sett oss. Motoren er ødelagt, nei det er den ikke, kjør. Å fy faen, det kommer en ny bil. Hvordan kan dere se meg? Hvor er jeg? Der er dere, jævla kuker. Hvor er jeg? Faen, da kommer flere, ja. Det er ikke eller? Hvor du er? Du tar jo fuck you, altså! Fuck you! Ass shot! Åh! Boob shot! Åh, feil! Faen! Det står et sniperskutt rett inn i brøstet på han. Han dør faen ikke. Denne gangen skal det ikke gå så jævlig ille. Oi, dæven. Ok. Nei, det går ikke til helvete. Vi har sett at folk ikke kjenner. Gå vekk. Har ingenting jeg vil snakke med det om. Oi, dæven, det er bratt der. Å, fy faen, det er bratt der. Å, fy faen! Hæ! Og denne gangen kjørte vi den veien. Oi, dævene kjørte på en høne. Jeg har bestemt meg, vi tar en mye bedre vei. Den veien her er så mye fin her. Okay. Det går fortsatt fint. Det går fint. Okay, det går ikke. Å, fy faen. Å, shit. Å, helvete. Okay. Da tar vi den vanlige veien, og hvis vi ser folk, så sliter vi. Ok, det kom bil.
Det kommer bil, kommer bil. Bøy deg ned, bøy deg ned, bøy deg ned. Ok. Det er jo ikke fint. Hvor er veien opp da? Er det ikke noe trapp eller noe? Ok, der ja. Ja, men... Faen. Åh, det går! Ok. Jeg vet ikke hvordan jeg klarte det, men det gikk. Nå... Jeg ser jo helt hvor han skal nå. Det der er litt fukt da. Hvor jeg skal nå da? Ok, ok, det var ikke denne... Ok. Oi, daven. Å, daven. Å, daven. Fientlig. Ok, det gikk fint. Skli, skli, skli. Ok, jeg tror vi er på toppen nå. Ja, vi er på toppen. Vi er på toppen. Ja, suksess! Ok, krasjet bil der, ja, fint. Telt der, ja, ja, ok. Og en rar landsby der, dings. Ok, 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 det går så fint, det går så fint. Vent litt, nå kan jeg velge, jeg skal ned dit. Eller ned dit, som er helt ditet. Ned ditet, ok, hvilken vei skal jeg? Det må jeg finne ut, jeg skal... Egentlig ditet, for jeg skal ta over den byen her. Hei! Så jeg skal den veien, men da hadde det vært best hvis det er for... Jeg tar den her veien. Ok. Ikke prøv det. Ok, jeg kjører på det. Ok, faen, feil da. Kom hit, kom hit, kom hit! Åh, kom igjen! Stygge ful! Da, boom! Tok det. Åh, daven! Åh, daven! Åh, fy faen! Jeg skulle bare kjøpe en tiger. Ok, det går fint. Jeg kjører egentlig feil vei. Jeg kjører feil vei. Åh, fy faen. Ok, greit. Ha det. Boy, bitches. Jeg kjører feil vei. Greit, kamera. Kamera. Kamera, sa jeg. Åh, jeg sa kamera. Lær deg knappen din kuk. Ja, jeg snakker til meg selv. Greit. Er det alle? Hvor er alarmen? Kan jeg snike meg litt ned her? Ok, der. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Åh, åh, hvor du kom fra? Hvor du kom fra? Du angriper ikke meg. Du angriper faen ikke meg. Ha det. Åh, nei, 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 nei. Åh, fy faen, åh, fy faen. Se, se, hvor de faen er. Se, jeg kan ikke knappen da. Da er det hunden, ja. Greit, greit. Vi har snipe noen av de. Uten å bli ferska. Ok, vi sniper først. Er det en alarm der? Der er alarmen, ja. Jeg sitter fast. Bomme! Seriøst? Tar han kuken der vi. Se, ok, det er nydelig med sniper. Litt hack, synes jeg. Åh, nydelig, altså. 1-4-1.
Ok, han har sett meg. Var det alt? Vi har en sånn jævla hund igjen da. Ok, jeg måtte drepe hunden for å få basen. Greit. Det var jo lett som faen. Ok, vent, jeg vil ha firehjulingen min. Nei, jeg vil ha firehjulingen min! Of course, this car. Bye, bitches. Jeg kjører feil vei. Hei, du står i veien! Nei, jeg er ikke traitor! Nei! Nei! Det var ikke min å kjøre på han! Ikke det min! Ikke det min! Ingen går mot meg når jeg gjør et uheld! Hvor er det siste? Det var du, ja. Ok, hva som kommer her? Han har fugler som... Ok, sinne okse, sinne okse. Spring, spring for min liv, de er de verste. Ful som angrer på, jævla fette jiggedyr! Hva er dere main? Ok. Buret åpen, se. Gå etter de! Ok, vi må ødelegge alarmen. For hundene var jo helt udødelig. Greit, det fungerte. Ok, de sprenger etter ulvene i hvert fall. Eller hundene. Det er jo bra. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg står her. Ok. Det begynner å brenne som faen her jo! Eller skogen begynner å brenne! Løp! Oi, shit! Jeg er inne i basen i hvert fall. Hvor var det da, folkene? Der er det en. Det tror jeg er litt omvendt nå. Så vi skal dit et så langt. Greier vi å fly så langt? Vi får se. Jeg håper nå da. Fett langt, det skal vi. Nydelig. Vi fikk dratt kjempelangt. Uten noen problemer. Det beste perfekte nå hadde vært å finne en firehjuling. Det er fortsatt dritlangt til fyrtårnet, eller fyrtårn. Her har jeg alltid sagt fyrtårn, for det er jo egentlig radiotårn. Radiotårn da. Lise! Ikke jag den der dingsen. Lise, du må tilbake i PewDiePie game. Ikke være med et spall. PewDiePie miss jo. Greit, er det her safe? Er det geit? Åh, Lise! Lise! Gå vekk! Lise! Lise! Ingen liker det! Unntatt Boots. Boots love you. Nydelig, vi er ikke langt unna nå. Ok, utsikt, den er fin. Gleder meg å se den på toppen av tårnet. Fy faen. Ok. On the top. Er det sola?
Ja. Boom! Nydelig. Nydelig. Enda et tårn. Safe zone bomb. Ok, gruve er kult. Åh, en grotte. Nice. Hvor er pakken min? Det bruker alltid å være en sånn pakker. Sånn ja, takk. Hvor vi skal nå? Vi skal... Vi stekker dit et først vi. Og så stekker vi dit, og så til det tårnet. Vi bare gjør alt i slengen. Er det ikke taret også? Ok, ok, det er langt ned, det er langt ned. Oi, nå, nei, jeg krasjer på taket, jeg krasjer på taket. Jeg lander på taket. Ok, det kommer bil, det kommer bil. Ok. You don't see me. Nice car. Jeg har ikke lyst til å bli skjøtet en sånn en. Tydeligvis blir det vanskeligere og vanskeligere så lenger inn i spillet kommer. Hvis ikke det her går til helvete, så vet ikke jeg. En mørk plass full av hem, full av felle, jeg vet. Åh, jeg hørte en ulvåg. Det her går til helvete. Ikke si at jeg er inne på innsiden av basen deres nå. Jeg er på innsiden av basen! Ok, han kommer, han kommer. Greit, det må være det beste jeg har gjort. Gått på innsiden av basen. Vi ødela alarmen, det er nydelig. Greit. Hvem min må snipe inn her? Ok. Hvorfor er det hundene her oppe? Kom igjen, Dogi. Nydelig. Vent, har de mange alarm, eller? Der var det fett mange folk. Se at jeg traff han. Boom. Han er i hvert fall død. Oi, han kommer inn, ja. Jeg har ikke flere skudd, ja. Det er å gå på den, du. Kom igjen, gå på den. Eksplodert, ikke? Ok, ok. Du vet at det er. Hei du! Titt hei! Vøvvøvde, hvem er snill gutt? Kom igjen! Spreng på! Spreng på! Du vet at det er! Kom igjen! Ja, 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 ja! Boom! Fuck you, bitch! Ok, det er flere folk her, ja. Ja, men fy faen, jeg går til å få skudd hele tiden, jo. Ja, jeg vet du er der. Kan jeg gå opp? Der var det ulve, ja. Hvordan kom dere inn her? Det var ikke det som var meningen. Åh!
Åh, fy faen! Jeg suger jo! Ok, det gikk til helvete. Det gikk til helvete, han så meg, vet du. Faen. Faen. Det er hundene som er verst, da. Jeg så han ikke, jeg bare skjøt laseren. Han hadde usynlige føtter. Alarmen, takk! Ingen rør den forbanna alarmen. Åh, ingen rørte den! Åhåhå! Nice! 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 Dritkult! Nice, Lizzie! Kom igjen! Lizzie, du tar den, du tar den, du tar den, du tar den! Lizzie, enda en Lizzie! Nice! Åh, fy faen, så mange hunder det var! Det var noen som med 20.000 pluss Lizzie angrip meg! Hva i faen, Lizzie? AFP igjen. Der er du. Nice! Og så kommer hundene, ja. Og så sklir de ned her, ja. Nice, vi gjør det. Der var en hund død, i hvert fall. Åh, faen at jeg bommet på han, da. Er det ikke lyddemper på den her? Åh, vent, det er en annen her, da. Faen. Åh, doggy. Død da. Jeg får håpe at alle hundene er død. Hvor du skal? Jeg er ikke der, jeg er her. Bye bye, bitch. Easy. Det, du burde ikke ta alarmen. Ok, faen. Tenkte jeg kunne drepe alle før de tok alarmen. Da er det du, ja. Ugh!